Benedicte? Nei. Julia? Ja. Hva gjør du her? Jeg bor her. Her? Nei, i Oslo. Jeg har bodd her et halvt år nå. Hvis du har vært her et halvt år, hvorfor har du ikke tatt kontakt? Jeg beklager det, men det ble litt rart. Vi var ikke akkurat bestevenner når du... Nei, men du har en sønn, Julian. Ja. Van Carlos. Han kjenner meg ikke. Nei, han kjenner deg ikke. Ja, nei, jeg får komme meg på jobb. Men vi ses kanskje? Ja, jobber du her, eller? Mm. Ja. I neste episode...